Hei, hei, hei! Velkommen hit! Så, i dag skal vi se på nei og jo på norsk. Hvordan bruker du dette? Så, derfor i dag så skal vi bare se på eksempler hvordan man bruker dette. Dette er veldig vanlig når du har dialoger mellom to parter. Som sier nei, jo, nei, jo. La oss se på det nå. Så, jeg er da person A som starter med å si: vi kan ikke dra på byen i dag. Beklager. Jo, vi kan dra på byen i dag. Jeg vil dra på byen. Nei, du kan dessverre ikke komme på besøk i dag. Nei, du kan dessverre ikke komme på besøk i dag. Jo, jeg vil komme på besøk. Jo, jeg vil komme på besøk. Eller så ser jeg på et eksempel med to barn som krangler, for eksempel. Så la oss se på dette her. Nei, du får ikke leke med leken min. Nei, du får ikke leke med leken min. Jo, jeg vil leke med leken din. Jo, jeg vil leke med leken din. Vi kan se på et til eksempel. Der kanskje er litt mer formell sak. Så for eksempel: nei, dessverre så kan du ikke kjøpe dette huset. Nei, dessverre kan du ikke kjøpe dette huset. Jo, jeg kan kjøpe huset. Jeg har mye penger. Jo, jeg kan kjøpe huset. Jeg har mye penger. Som du ser her, så er det da to som på en måte har to konflikter. Og det er slik du bruker jo. Du kan ikke bruke jo når du snakker alene. Ikke sant? Du kan ikke si jo, i dag skal jeg dra på jobb. Jo, i dag. Jo. Nei, det går ikke. Så du må ha to personer. Det går også an å ha et ordtak som dette, for eksempel. Jo før, jo heller. Jo før, jo heller. Som da er på en måte å si: det er bedre å gjøre det før enn senere. Det er bedre å gjøre det før enn senere. Jo før, jo heller. Det er et veldig klassisk ordtak å si. Jeg har også en annen der jeg bruker jo. Så for eksempel: det går jo ikke. Det går jo ikke. Jeg kan ikke dra dit. Det går jo ikke. Og her bruker vi jo som å bare gjøre det veldig klart at det går ikke. Det går jo ikke. Ikke sant? Men det går ikke. Det går jo ikke. Ikke sant? Og det er ofte i negasjon. Så vi bruker ikke. Så jo og ikke er veldig knyttet mot hverandre. Eller: du kan jo ikke gjøre det. Du kan jo ikke gjøre det. Ikke sant? Du kan jo ikke lage middag engang. Du kan jo ikke lage middag engang. Og du må ikke bruke jo her. Du kan si: du kan ikke lage middag engang. Det er også riktig. Så, for å ha en konklusjon: nei og jo er ofte i en diskusjon mellom to parter. Nummer to, det kan også brukes i begrep eller ordtak, sånn som jo før, jo heller. Det er ikke så mange av dem. Dette er kanskje den eneste jeg kan nå. Og nummer tre, det kan også brukes i kombinasjon med ikke. Så det går jo ikke. Jeg kan jo ikke gjøre det. Ikke sant? Så det er tre forskjellige måter å bruke det på. Yes. Ja, jeg håper dette var veldig nyttig for deg. Jeg fikk dette spørsmålet av noen, og jeg tenkte: hvorfor ikke lage en video om det? Så tusen takk. Vi snakkes.